to do it. Yes. Mine is not. Ja. For det som ikke vant til dette her, det går over en eller annen gang. Du sa på en måte en syndrome. Ja. Hvorfor er det ditt navn da? Jeg skal ha egen ordbok, som er dagens ordbok. Her har vi alltid fra purre og politi til. Så potet og pistol. Politi? Ja, men du har potet og pistol nå, så du kommer på. Ja, det også. Ja. Det er veldig internt da. Satte poteter. Ja, altså, som du skjønner så er vi godt kjent. Og du blir bare sugt inn her, du vil ikke. Kjære Gud, hjelp meg da! Jeg fikk med meg at Lorene sa at det skulle være sånn vanskelig undervisning. Jeg skal prøve. Det går bra til slutt, bare jeg får samlet meg litt, men jeg trenger ikke å være bekymret for meg. Det er som du sier, jeg kommer på beina etter hvert. Det går fint. Jeg skjønner at jeg har fått rett på møte. Ja, har ikke du forberedt dette møtet? Ja, hvorfor sitter du der skyld? I hjemmemenigheten min så kjeder jeg meg så fælt, for jeg synes det var så utrolig tørt, for jeg synes jeg skulle liksom ha litt mer action da. Og så fant jeg at jeg må jo skru på selv. Så uansett om så prøver den, og så har jeg en del festen, og jeg synes det er fantastisk. Jeg har ingenting å si, for jeg er fyra før jeg kommer, jeg fyrer mens jeg sitter der. Er det noen med siden, og så fyrer jeg litt på dem, og så har vi det helt fint i andre rad, og forstyrrer predikanten alt i orken. Det var så fint. Alle møter deg herlig når du er sammen med Jesus. Amen. Fantastisk. Jeg har ikke begynt den en gang. Just da. Gud, det er god. Bare god. Bare god. Takk. Just da. Just da. Det er så som jeg ser, fordi at i går så hadde vi det så, jeg synes vi hadde det så herlig her. Jeg synes det var så godt å bare se mennesker som bare ga seg over til Jesus. Som tok noen avgjørelser, som tok noen bestemmelser, og så var det da til slutt da, så prøvde jeg å unngå noen som var her. Det var ikke nevne navn. Er det sånn som at jeg gir takk til deg? Jesus, han berører oss så veldig, og det er så godt, og det er så sterkt. Det som jeg er familien, jeg vil helst ligge bort til å gjøre noe bare kose meg med Jesus hele tiden, ja, men så vil jeg også at dere skal ha noe. Altså, det er noe med det at du må bli fylt selv før du kan ha noe å gi. Det er en ting, men så må du la deg bli fylt av, og det er på en måte når jeg kommer sånn vassende og sånn. Altså, jeg var så heldig i går. At jeg fikk muligheten til å stoppe ved Kenneth og få lov å bare stå der sammen med han og kjenne hvordan hele han sa ikke gå. Og det å bare få lov å være der og bare få en klem av Kenneth og bare få lov til å være og nyte omsorgen til en som er ny på veien. Det er så godt å bare stoppe opp og ikke bare fly rundt og si feir, feir, feir og være helt sånn der bajas og skal dytte alle over henne eller hva man holder på med. Men bare det å stå der og bare være sammen med og bare nyte hva Jesus gjør i mennesker. Så jeg blir så overbevist egentlig hvor hellig han er. Og han er hellig. Ja, vi friser og vi ler. Ja, vi gjør det. Og sånt noe. Men det er ikke bare sånn at altså, Jesus er så hellig. Han er så hellig, han er så rein, han er så hellig, og vi holder ikke på med show og flirer, og ja, det kan hende man synes det er litt morsomt, og ja, jeg synes det er morsomt selv, ja, men jeg ser folk som ikke er helt på. Men allikevel så er det noe med det der, hvor godt det er å ha den friheten,
i å bare kaste seg i armene på Jesus på sin måte. Noen de gjør det helt stille, og andre de gjør det veldig med mye lyd, men de gjør ingenting. For at vi skal være som vi er. Og det var så utrolig godt. Han har lagt noe på meg i dag, og jeg ser det rommene. Gjorde du? Det er Jesus, det er god. Oi, oi, oi. Han har lagt noe på meg i dag, så jeg virkelig bare håper at det, den hellige ånd putter sin kraft til, fordi at jeg har blitt en så elendig predikant. Altså, jeg var veldig flink før. Jeg hadde masse ark og notater og greier. Det er jo... Det har jeg ikke lenger. Og jeg stusser noen ganger. Jeg tenker, ja, vær i stand når dere kommer etterpå og sier, ja, det var så bra. Og jeg tenker, hæ? Så vi er så avhengig av den hellige ånd gjør levende, da. Rett og slett. Så hvis du er åpen for den hellige ånd, så blir det bra også sånn. Takk, Jesus. Men jeg føler han har lagt på meg et budskap. Han har lagt på meg noe, noe veldig viktig. Som jeg skal prøve å formidle. Og nå må jeg ha brillene. Takk, Jesus. Jesaja. Vi har faktisk vært i Jesaja flere ganger den siste. Det er noe der man prøver å fortelle oss. I Jesaja 43. Så er det en setning som har jaget i hodet mitt i... Jeg må jo si hodet her, da er det så tydelig at jeg snakker om lur. Lur. Takk, Jesus. I Jesaja 43 så står det jo utrolig mye fantastisk. Jeg burde jo lese hele kapittelet og hele verdens neste, men det står... Frykt ikke! I vers 1. Frykt ikke! Med utropstegn. Utropstegn, står det. Frykt ikke. Det er ikke et forslag. Det er ikke et godt råd. Det er rett og slett en kommando fra øverste hold. Frykt ikke! Og hvorfor det? Han sier videre, jeg har gjenløst deg. Kalt deg ved navn. Du er min. Og tenk altså hvor kraftig det er når ikke du bare leser. Vi snakket i går om dette her med alle disse ordene. Ord og ord og ord og ord. Man prater og prater. Og det var et fint bibelvers og det. Åh, det var så godt, søster, og det var så godt, broder. Alt det der. Men når du begynner å se hva det står, og det blir levende, og du lytter til det med all sjel og kropp, og du tar det til deg, og det blir ett med deg, og ordet, det er kjød, og tar bolig iblant oss. Når ordet får lov å ta bolig. Altså, han sier Gud, himmelens og jordens skaper, sier, jeg har gjenløst deg. Jeg har kalt deg ved navn. Du er min. Min. Ingen andre skal eie deg. Jeg er Herre. Du er min. Jeg har satt mitt stempel på deg. Du er min. Jeg har satt min hellige ansikt på deg. Du er min, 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 sier Gud. Og det er, ja, men jeg vil eie meg selv litt, jeg skal jo ha litt råderett. Beklager, den bussen har gått for lengst. I det øyeblikket du sa ja til Jesus, så sier han, du er min. Dere er mitt eiendomsfolk. Dere er kalt, dere er utvalgt, dere er hellige for å være et hellig presteskap. Dere er mitt folk. Du personlig er min. Han har gitt oss fri vilje. Han har det. Men likevel så sier han til.
om enkelte ting jeg sier om mannen min. Han min. Og bare min. Min. Det er nesten som jeg liksom har satt et stempel i panna. Han tilhører stort skritt. Men tenk på Gud gjør det. Han setter hele sitt stempel, han brennmerker deg og bare sier, du er min. Jeg tar ansvar for deg. Jeg tar ansvar for ditt liv. Jeg tar ansvar for ditt kall, for din glede, for din fred. Gi meg lov, så skal jeg løfte deg opp på høyder som du ikke ante. Jeg har kalt deg ved navn. Ved navn. Å bli kalt med helt feil navn, det er faktisk mange ganger kan være vondt. Når folk ikke bryr seg nok til å tenke og huske hva du heter etter å ha møtt dem 15 ganger. Altså første gangen, det er greit, jeg er jo håpløs med navn. Jeg er jo bare helt blåst. Altså, jeg tenker, kjære Jesus, må du hjelpe meg med det ansiktet? Helt opp? Navn? Nei. Men jeg prøver. Jeg bruker litt tid fordi at navn er så verdifullt. Jeg har jo to jenter. Og jeg brukte god tid på å finne navnet på den første, da var jeg ikke en troende. Men jeg brukte god tid, og jeg kan huske når jeg fikk av det, da var jeg ikke sånn der avansert at jeg hadde sånn ultralyd og skulle vite alt i forkant. Jeg var selv om aldri så nysgjerrig, så hadde jeg ikke det. Jeg ville ikke vite, så jeg ble jo så glad når jeg så det var en jente. Jeg holdt deg i armene mine, og jeg visste, for jeg hadde da et guttenavn og et jentenavn i hodet mitt. Så når jeg så på, så tenkte jeg, du er en Camilla Nessie. Jeg bare så på og sa, du er Camilla. Mamma hjertet bare, du er Camilla. Du er ikke noe annet. Det var det du er. Da kjente jeg jo ikke Jesus ennå. Men så kom jo da nummer to, 7 år etter. Og da var jeg frelst. Og jeg hadde to navn i hodet, og jeg visste fortsatt ikke, og jeg visste jo heller ikke da hva det var. Jeg var helt sikker på at det var gutt, for det var så mye trøbbel i det der. Så mye trøbbel, så må det være gutt, tenkte jeg. Det er nødt til å være gutt. Og når du ble født, så sier mannen min, det er jente, og jeg sa, nei, det er det ikke. Ja, men se da! Og så satt jeg alene. Etter at jeg liksom alt var over, og jeg satt alene på sykehuset, og jeg satt med jenta mi i armene, og så sitter jeg i en stol. Og så løfter jeg blikket opp til Jesus, og så sier jeg til Jesus, hva vil du at du skal hete? Hvilket navn er det du ønsker at du skal hete? Og så minner han meg på en situasjon hvor jeg hadde sittet i høygravid og fått forbønn. Når vi var i magen min, så minnet han meg på at jeg hadde sagt det at da visste jeg ikke om det var jente eller gutt, men jeg kan huske at jeg sa, du er din. Men jeg visste jo ikke at det var jente. Men du er din, sa jeg i det. Og den hellige han minnet meg på det. Datteren min heter Dina. Med H. D-I-N-A. H. For H står for liv. Og livspust. Abraham og Sara. De het først Abraham og Sarai. Så blåste Gud sitt liv i den, og så ble H-en. Så H-en, den står for liv. Så heter Dina. Og det er noe med dette her med dette, at når jeg da sier navnet til mine barn, så er det noe i meg som bare er. Og så hadde det gått en stund, og sånn, jeg vet du, jeg har jo vært gift en stund, og sånn, og så hadde det gått en stund, og så vet jeg ikke helt hvorfor, men det bare blir sånn, man går der sammen med den man er gift med, og man prater sammen, og det er liksom sånn, og når man er små, så er det liksom, ja, faren din, og liksom sånn, du, han har plutselig ikke navn, og jeg har plutselig ikke navn, ja, det er mora di, og liksom, jeg har gått mora di, og det, alt sånn. Og så plutselig en dag, så hører jeg, altså da har vi jo vært sammen lenge. Og så plutselig så hører jeg at min Bjørn sier navnet mitt. Og det skulle jo egentlig ikke være en forunderlig sak.
så plutselig så sier han bare solfritt. Jeg kjenner det her som om hele... Jeg vet ikke, som om hele himmelen ramlet i huet på meg samtidig. Jeg tenkte bare... Ja! Altså, jeg bare plutselig så var det sånn... Jeg fikk en identitet. Jeg var ikke bare morra til, eller dattera til, eller noe. Det er som når han, som jeg har gitt mitt hjerte til, som her i denne verden, sa navnet mitt. Så fikk jeg plutselig en identitet som var annerledes. Da var jeg plutselig liksom hans. Og det er jo liksom sånn... Gud er sånn med oss. Han sier ikke det at ja, du er medlem nummer 378. Altså, det er ikke sånn. Du som er ledende eldste, eller du som er lovsangsleder, eller et eller annet sånt. Nei, han sier navnet. Han sier navnet ditt. Og for å si navnet, og for å kalle på noen, så er det noe med dette her med at det er, altså, det er noe personlig i det. Du må kjenne noen. Jeg husker det var noen som fortalte, eller om det var du som fortalte det, eller en eller annen som fortalte meg en historie om at det var en som skulle ha en sånn leik. Jeg er ikke sikkert jeg husker det sånn korrekt, men jeg skal prøve å gjengi det. For det, den synes jeg var så sterk på dette her. Det var noe med at jeg skulle ha en sånn øvelse hvor de hadde en, de hadde en masse unger. Og så var leiken sånn at, og foreldrene var der da, og så var leiken på den, det viset at ungene, de skulle løpe og gjemme seg. Og så skulle de komme frem når navnet deres ble ropt opp. Og de løp jo da. Og så mens de løp og gjemte seg, sant, og var der sånn, så var det så at da switcha de på det, sånn at det var liksom ikke mamma eller pappa som ropte navnet, det var noen andre. Som fikk beskjed om å rope det her navnet, ikke sant? Mari, eller Per, eller Ola. Og det som var at når de ble ropt ut, så kom de ikke. Ungene gjemte seg fortsatt. De fikk en annen til en rop, liksom, Kari, kom! Ingen Kari kom. Anders! Og så satte de mammaen eller pappaen til å rope navnet. Og da kom de løpende. Det er noe med denne her. Han har kalt oss med navn, og vi skal få kjenne ham. Vi skal få kjenne hvem det er som roper på oss. Det er så mange stemmer i verden som roper på oss, ikke sant? Du må komme hit, du må komme dit, du må gjøre det, du må gjøre det. Du må sånn, du må slik. Kom hit, kom her. Du har jo titel som det, og du som har den nådegaven, og du som holder på med det. Ikke sant? Identiteter i fleng. Men Jesus han sier, jeg har kalt deg med navn. Og denne helgen her, så har jeg liksom på en måte bare følt at han sier at jeg kaller deg ut. Ut. Vi skal ikke gå dit, men jeg er sånn... Samuel, han hørte, ikke sant? Dere vet Samuel. Samuel, han var en ung gutt som var det som bodde i tempelet. Som bodde sammen med en gammel profet. Som hadde vært i høyglansen av sin herlighet, og så til slutt hadde blitt ganske sløv på veldig mange vis. Han hørte dårlig og så dårlig. Men i hvert fall så ligger den der gutten der, og så plutselig så hører han navnet sitt. Samuel. Men han har ikke lært å kjenne stemmen til Gud enda. Så han løper inn til profeten og sier, «Å, ropte du på meg?» Og profeten sier, «Nei, slutt da, jeg har gruppet på deg.» Og dette her, det skjer tre ganger, og den tredje gangen så skjønner jeg at å våkne endelig på denne her gamle pinsevenn. Åh! Oi, det kan være Gud! Oi! Han har jo ikke talt på årevis! Kan det være? Så han gir denne gutten instruksen og sier at neste gang han kaller på deg. Så skal du svare og si, ja, her er jeg, ta. Og da opplever han denne gutten
At han får lov til å høre Guds stemme. Og får lov å få instrukser for Fradia. Jeg bare tenker meg hvordan det er. Tenk om jeg hadde opplevd det. Tenk liksom. Tenk det, Tormod, hvis du hadde bare ligget der, plutselig hadde jeg hørt Tormod. Hvor er det? Hæ? Elv? Hva sa du? Du har blitt så grov i håret. Nei, jeg kan tøyse med Tormod, for han kjenner Guds stemme. Han kjenner igjen når Jesus er på fare, så det er bare... Ja. Men det står i Bibelen om så mange mennesker som hørte at han sa at Gud kalte dem. Han kalte på Jakob, han kalte på Moses, han kalte på Abraham, han kalte dem med navn, og han snakket med dem, han hadde fortrolig samtale med dem. Og han gjør det med oss, og skjønner jeg det. Du skjønner at jeg vil prøve å dra det dit. Jeg trenger ikke en sånn doktorgrad for å skjønne det. Johannes evangelium, kapittel 20. Jesus. Jesus. Her møter vi Maria Magdalena. Jeg synes denne skildringen her er altså så utrolig sterk. Kapittel 20, altså her har vi da at Jesus har stått opp fra det døde. De kommer da til graven. Maria Magdalena kommer tidlig. Oppdager at Jesus ikke er der. Og så løper hun da til disiplene og forteller. Og de kommer løpende, og de skjønner jo ingenting, og de kommer inn der i grava, og de kikker, og de studerer, og de skjønner at, oi, Jesus er borte. Og nå har de jo fått noe å slerve om, og noe å prate om, og noe å være sjokkert over, så de løper jo bare av gårde fra grava, i full fart. Men Maria Magdalena, hun blir stående der. Vi fyker ikke bare forbi og bare, å ja, det må vi oppdage det, og så skal vi løpe til neste opplevelse, skal vi gjøre noe annet, eller vi løper tilbake til gamle livet eller noe. Nei, Maria, hun blir stående der. Så fra vers 11 skal jeg lese. Men Maria sto utenfor graven og gråt. Som hun nå gråt, bøyde hun seg og så inn i graven. Da får du se to engler i skinnende hvite klær, som sitter der hvor Jesu legeme hadde ligget. En ved hodet, og en ved føttene. Og de sier til henne, kvinne, hvorfor gråter du? Hun sier til dem, de har tatt min Herre bort, og jeg vet ikke hvor de har lagt ham. Da hun hadde sagt dette, snudde hun seg, og så Jesus stå der, men hun visste ikke at det var Jesus. Jesus sier til henne, kvinne, hvorfor gråter du? Hvem leter du etter? Hun trodde det var hagevokteren og sa til ham, Herre, dersom du har båret ham bort, da si meg hvor du har lagt ham, så vil jeg ta ham. Jesus sier til henne, Maria. Da venter hun seg. Da vender hun seg og sier til ham på hebraisk, Rabboni. Det betyr mest. Så sier Jesus, rør ikke ved meg, for ennå har jeg ikke fart opp til Faderen. Men gå til brødrene mine og si til dem, jeg farer opp til min far og deres far, min Gud og deres Gud. Og Maria Magdalena kommer og forteller disiplene. Jeg har sett Herren, og han fortalte dette som han hadde sagt til henne. Maria Magdalena, gjorde det som var rett. Hun ble stående litt til. Og det er noe som jeg pleier å snakke om her, at liksom,
når du skal møte Jesus. Så ikke bare løp sammen rundt sånn, feil, det er fantastisk, men det skjer jo ingen forandring på noen som helst. Altså, jeg ser folk ruller, og de triller, og de ler, og de kaver, og de herjer, men de er jo akkurat det samme når de reser seg opp. Det er jo så nitrist. Altså, det må jo, altså, Jesus må jo få lov å berøre oss, og gå dypt, og tale til oss. Altså, vi har jo forrige gang vi var her, så hadde vi jo en herlig broder, som han har ting i livet sitt, og det var så fantastisk når Jesus fikk røre ved han, og han falt jo da. Ja, det er fantastisk, han falt. Men det som var med at han lå der, så fikk Jesus lov til å bare løsne alle tårene hans, og sorg og smerte, og bare ta det av. Han var ikke den samme da han reiste seg. Og dagen etter så fikk han seg en ny runde. Ja, men det var jo fikk i går. Var ikke det bra nok det da? Du fikk en runde i går. Nei, men da hadde Jesus forberedt deg, skjønner du. Så da var han klar for mer. Og dermed så kom Jesus og dyttet på. Ja, dyttet på. Det var dyttet jo på så det smalt de andre gale som var her. Det var det ikke bare det gikk så nesten sikringen fikk. Ta seg tid og stoppe. Ikke bare løpe videre. Ikke bare herje videre. Ikke bare kave videre. Sånn som dette her med at jeg føler at det, noe av det sterkeste jeg opplevde i går, og det var jo fantastisk å se hvordan Gud møtte dere, men hvordan han møtte meg, med at jeg fikk lov til bare å stå der sammen med Kevin. Han skriker ikke og belger ikke, han er ikke noe svær halleluja-person, han flyr ikke rundt der og flyr og ler ingenting, men å bare stå der og bare kjenne hvor godt det er å stå stille. Jeg beklager deg, jeg drar deg frem. Du har så godt eksempel, Kent. Jeg tror det går greit. Du gjør det? Ja, jeg er tilgitt. Ja. Ja, det var godt. Ja, Jesus, jeg er så godt. Maria sto der. Men så gjør han noe. Hun bøyer seg og ser inn i grav. Og der gjør han noe som kanskje ikke er så lurt. For i det hun ser der, så ser han de tapte drømmene. Alt det som skulle vært. Frelseren som hadde satt hele sin lit til, som skulle redde. Han som hadde gått sammen med ham. Han som hadde tenkt at, vet du hva, jeg skal leve lykkelig alle mine dager, og bare være Jesu disippel og bare nyte. Alle drømmene, alle de tingene, de var bare der i grava, det var bare død, det var over. Det var ikke noe mer. Ikke noe mer håp, ikke noe mer enn noe som helst. Skal jeg gå tilbake til det livet jeg har hatt? Hvor skal jeg gå hen? De har jo tatt min Herre bort. Hva skal jeg gjøre? Og dette her med at hun gråt, og gråt, og hun får spørsmål fra englene, hvorfor gråter hun? Hun hadde god grunn, men hun hadde glemt hva Jesus hadde sagt. Og når Jesus møter deg, du kjenner deg ikke igjen. En vilt fremmed person som bare kommer bort til deg midt i din sorg og bare sier, hvorfor griner du meg? Det kan være ganske provoserende, det. Jesus, han står der i en annen form, og så sier han, også det samme som englene. Maria, hvorfor gråter du? Jeg tror fordi at et øyeblikk der så var fokuset heller mye mer på grava, og det som var over, og det som hadde vært, enn det som sto rett foran. Jeg tror det at når vi stopper opp og blir stående for lenge, for å stå der, men når du da går inn og ser, for en grav representerer død. Den representerer mørke. Den representerer at noe er over. At det ikke er mer håp. At det er slutt. Men det er da du begynner. Når du river blikket ditt bort ifra det som en gang var, og kunne vært, og skulle vært, og burde vært,
snur deg bort ifra den tomme grava og snur deg imot Jesus. Og så kommer det fantastiske. Jeg har kalt deg ved navn. Men han står der ansikt til ansikt. Kanskje gjennom en person du kjenner. Kanskje gjennom en søster eller bror eller noen sånn som bare står der og holder rundt deg. Kanskje det er en eller annen person som du tenker, ja, men du skjønner, de har Jesus på innsida. Og plutselig så står det mennesket og ser deg rett i øya, og så sier det navnet ditt. Så hører du ikke om stemmen til den personen, du hører stemmen til Jesus, som ser navnet ditt. I det øyeblikket tenk i det øyeblikket han bare ser på deg, kanskje gjennom et annet menneske da, for det er jo gjerne sånn det funker at han bruker, vi bruker, vi brukes. Derfor så skal du ikke sitte passiv når Jesus dytter på deg, du må gå til noen andre og se dem inn i øya, for plutselig så titter Jesus ut, skjønner du. Han bor der inne. Han ser ut av vinduene innimellom. Åpner gluggene og lar folk få lov å se ham. Så plutselig så står han foran deg, og så ser han. Kanskje han ser. Sier. Og i det øyeblikket så bare vet du. Han har sett meg. Alt er i orden. Alt kommer til å bli bra. Alt kommer til å være fantastisk. Jeg har et liv, det er oppstandelseskraft, det er alt som han har sagt, alt som han har lovet, alt som han noensinne fortalt oss og snakket om. Alt er mulig. Og så får han oppdraget. Vi får kalle. For han valgte oss til å stille lenge nok, og til å snu seg bort ifra grava og det som en gang var, og vente seg for å ta imot noe nytt. Og jeg tenker, når Jesus står der og bare kalles. Vi har også den her fantastiske historien om Lazarus. Og jeg har tenkt på mange ganger, hvorfor er det tatt med i Bibelen? Altså så mye fantastiske andre historier han kunne hatt med. Altså det står jo det at om du skulle skrive ned alt som Jesus gjorde, så kan det ikke fattes i noen bøker eller noe som helst. Tenk, hvorfor tok de med den fordelingen da? Kunne du få tatt med enda et mirakel da? Det må jo ha vært noe annet. Liksom. Det er bare grav og død. Og, altså Jesus og grav, og det er viktig. For det er liksom, men at det var en mann som døde. Da tenker jeg at grunnen til at Gud har tatt det med i Bibelen er jo selvfølgelig for at han ønsker å lære oss noe. Alt Guds ord er nyttig til å lære oss. Så tenker jeg at for altså Lazarus, han hadde da vært død lenge. Veldig lenge for den tiden der. I Israel så måtte de begrave dem fort. For det tok jo ikke så lange tider før den naturen gikk sin gang. Og Jesus han kom jo da til denne graven. Og alle sier det at nei, det er over for Lazarus. Det er totalt over, det er ikke noe mer håp. Vi har bare begravd den. Det er ikke noe mer tjeneste her, det er ikke noe mer her, for han har jo... Ja, alt er over, alt håp er ute, det er ikke noe mer av noe som er slag. Og så står det igjen med Jesus gråt. Og du stusser på hvorfor han gråt. Jesus gråt, altså. Hva gråt han for? Han var så smått og dårlig. Og hvis vi bare hadde... Nei, nå er broderen død nå. Nå er det ingenting igjen. Ja, vi har begravet så mange de siste solfred. Ja, det er overalt, sa han. Ja, nå har han falt, da. Jeg kan begrave han, da. Like gjerne. Og den der falt i synd, ja, vi graver dem ned. Få dem vekk, ut av synet, de stinker.
Men så kommer Jesus da. Inn i det der. Tenk på det, altså, hvordan Jesus så... Altså, hvorfor i all verdens land brukte han tid på det der? Det var jo ikke noe håp, det var jo ingenting igjen. Det var jo liksom, alt håp var ute, han kom jo langt etter at det, altså, alle hadde jo gitt opp denne broderen. Og så kommer han, og så begynner han å rope. Hvorfor roper han? Jo, for at folk skal faktisk høre det. Og så roper han med høy røst. Så roper han, Lazarus, kom ut. Og jeg tror vi skal være veldig glad for at han kalte ham med navn. For ellers så tror jeg den kjerkegården hadde vært veldig tom. Han kalte ham ved navn, og så skjedde miraklet. Det som var dødt, det som var begravd, det som var gitt opp, det som ingen hadde noe tro på, det som absolutt ingen hadde noe som helst tenkt om, at det skulle være noe mer enn det hele tatt. Det kalte Jesus ved navn. Og jeg tenker at om du lar ham få lov til å rope, for jeg har hørt det her nå i 3-4 uker, hvordan man kaller hver enkelt her på dette stedet, og rope, kom ut! Kom ut! Kom ut av det du står i, kom ut av det du har satt deg fast i, kom ut! Det er ikke over, det er nå du begynner. Slutt å se deg tilbake på det som var, kunne vært, skulle vært, burde vært. Slutt i Jesu navn. Han kaller deg og meg ut. Om du så må ut av det bygda di, altså, jeg mener ikke, nå, bare for å ta det. Jeg sier ikke at du skal gå ut av menigheten også. Det er enkelt som at, ja, Solfrid sa, ja, men jeg kjente i Herrens ånd. Vi går ut av menigheten, for den er så mulig. Nei, det var ikke det jeg sa. Det var ikke det jeg sa. Jeg har hatt mulighet til å gå den veien mange ganger. Men Jesus har ikke bedt meg om å gå ut av noe som helst forsamling som jeg står i. Jeg skal ha det på veggen. Før han sier noe, så går ikke jeg en meter. Og det gjør jeg ikke. Jeg våger ikke. Og de kunne ha tatt livet av meg. Altså åndelig sett da. Men du skjønner det at Jesus er så mye sterkere. Amen. Og den gjengen der, den menigheten er så velsignet. Jeg tror ikke man skal gi dem opp for fort. Selv om man kanskje alltid synes at det er tørre prekener eller noe der. Du må skru deg på. Du må skru deg på. Du må være koblet på. Når møtet begynner, så må du ha vært innenfor Jesus. Ja, må. Du kan få lov, heter det. Du får lov. Det er sånn som jeg er... Altså, vi hadde det sånn at... I begynnelsen da, så var det sånn at særlig hvis, altså, hvis mannen skulle kjøre, han kjører så sakte. Og jeg startet med transen som var spesialbygd for bane, og bare la igjen gummi overalt. Jeg liker fart. Og jeg tenker liksom, kan du ikke bare kjøre, liksom, 2 kilometer over fartsgrensen da, bare så jeg liksom føler at vi rekker frem til møtet. Men jeg kjenner at det gjør noe med kjøttet mitt da, sånn at vi aldri kommer ut av døra, fordi han skal være på banen. Begrip hva de gjør på badet. Det er jo vi som trenger sparken, ikke det? For liksom akkurat det vi skal ut av døra, så skal selvfølgelig en tur innom badet, eller lyfte bikkja eller et eller annet, så du vet du. Så du kjenner at den åndelige atmosfæren, den er liksom bare... Og så sitter du i bilen. Bare jeg som er så kjødelig. Men det som er så herlig, det er det at min mann,
nesten slitsomt. Vi liker ikke å komme inn i bilen en gang i det hele tatt på noe som helst vis. Vi inn i bilen, og han får liksom akkurat gira nok til at han ikke skal bort til girspaken. Og så det liksom labben bort på meg. Så Jesus, åh, må du bare røre ved oss på møtet. Må du bruke oss, Jesus. Halleluja. Og jeg kjenner jo liksom at jeg ikke helt der, men et eller annet sted underveis. Så preger det meg. Sånn at jeg da jeg kommer ut på parkeringsplassen, så bare... Møte, yeah! Her kommer vi, jeg og kjæresten og hele bøtteballetten. Dette blir et herlig møte. Jeg har ikke peiling på hvem som preker. Jeg har ikke peiling på hvem som synger. Jeg bryr meg ikke dutten i det hele tatt. Fordi at vi har på en måte... Vi startet møtet før møtet. Jeg tenker at det er når vi kommer forberedt til møtet. Da mener jeg ikke at jeg skal sitte og gnage på en lese et kapittel og to. Jeg mener bare, nyt Jesus. Stopp opp. Og når jeg kjører leilig, så skal jeg kanskje, så jeg finner til at jeg bruker cirka, hvis jeg holder fartsgrensa, så bruker jeg cirka 17 minutter ned til kirka fra meg. Cirka. Og i det jeg da kjører ut av liksom gårdsplassen hos meg, hvis jeg alene da, så tenker jeg, ok, da har jeg plenty av tid. Så vet jeg ikke hva jeg skal be om, for jeg er jo ikke god på å be, altså jeg er ikke så god på det. Jeg var det en gang. Det går liksom stort sett bare Jesus, mer Jesus der enn det. Det er veldig, veldig sånn avansert bønn. Men i hvert fall, det funker. Men i hvert fall så bruker jeg den tiden, så bestemmer jeg meg. Nei, jeg skal ikke ha på radioen, jeg skal ikke ha på, det er ikke noe galt det, altså. Men jeg skal ikke ha på P4, jeg skal ikke ha det på, for meg det er bare støy. Og så bestemmer jeg meg for at den tiden der, den skal jeg bruke til å benytte det himmelske språket. Altså kjærlighetsspråket, tungetale da, om du vil kalle det det. Så jeg bestemmer meg. Og du vet at innen jeg har kommet til neste sving nede mellom, så har jeg glemt det bort, ja. For da plutselig bare, ja, men har jeg husket på å ta med, og så vet Sofie. Disiplinær. Så begynner jeg å lære meg disiplin på de 17 minuttene da. Så bruker jeg de. Og når jeg da kommer, altså det er ikke sikkert jeg kjenner noen ting i bilen, men når jeg kommer, så har jeg med meg noe. Det er ikke sånn å komme på møte, ja, er det noen som har noe til meg i dag da? Og det var ingen som så meg altså. Det var ingen som la hendene på meg, og det var ingen. Men det ble sånn. Jeg kan sitte der, jeg kan bare kjenne hvordan Jesus legger henne på meg, og bare... Og det, da kom jeg jo gjerne inn døra med et stort glis, vet du. Og du vet jo, da har du ikke sjans, da må du må smile tilbake. Og så prøver jeg å være litt stødre. Men det har noe med identitet. Jesus har kalt... Deg, venn av. Du ikke bare et nummer i mengden. De prøvde under krigen å utslette folk, bare gi dem et navn her, bare gi dem et nummer, og en brakke, og det var så sånne ting, som du skulle utslettes identitet. Men Jesus, han kjenner navnet ditt. Du vet, i dag, hvis ikke du har et navn, du kan ikke ha bankkonto, du kan ikke ha pass, du kan ikke ha slektstafler, du kan ikke ha noe som helst uten et navn. Navnet så utrolig viktig, for det den du er. Og Jesus roper, jeg skulle ønske jeg kunne... Jeg skulle ønske du kunne høre det jeg har inni hjertet mitt. Han roper på deg. Kom ut! Kom ut! Det du som gjør det, du kan si, ja, Jesus, ta meg ut. Nei, kom ut! Beveg deg! Til og med Lazarus, han var helt innpakket i alt mulig. Han var jo nødt til å reise seg inn i det. Tenk deg når du våkner inn i det. Nei, jeg hører deg mørkt med å linkleve og alt. Det var jo det kjempe, og det rir i nesa. Han tenker, her er det bare mørkt og tomt og fælt og sånn. Men jeg hørte noen som ropte på meg. Jeg kjenner den stemmen, jeg vet hvem det er. Og det da, og liksom,
rart at han hadde likklær på, for han var en voksen mann. Han visste nok hvordan det var fatt med. Men han måtte gå ut. Jesus gikk ikke inn og bar han ut. Han måtte gå ut med likklær og alt sammen på seg. Han måtte gå ut selv. Og der sto Jesus og ventet på ham. Jesus gikk ikke bare og sa ja, halleluja, og så føk han videre. Han sto der og han ventet på ham, men det var Lazarus som måtte ta det skrittet selv. Ut av mørket, ut av fangenskapet, ut av disse her, den tilstanden han var i. Han måtte det. Han måtte gi gjensvar på det kallet når Jesus ropte, Lazarus, kom ut! Og det må du også. Det må jeg. Vi må det. Når motløsheten kommer, når alle disse her tingene bare kommer og trykker oss ned, så må vi høre det ropet som bare sier, kom ut! Og så sa Jesus, ta likklærne av, ta liksvøpet av, ta det av. Og da kom også søskene til, ikke sant? Da kom familien, da kom medlemsfamilien, og så hjalp de ham. Det var ikke bare det at, ja, nei, ja, du, ja, du får bare klare deg, du og Jesus da. Nei. Da kom de til. Sørget for å få bad ham og få sted. Renselsesritualen som måtte til etter å ha vært urein i forhold til det med død. Alle disse her tingene. Han måtte vaske av disse salvene som var i forhold til død. De måtte vaskes av. Han måtte ikles. Og det var det faktisk de som var rundt ham som hjalp ham å gjøre det. Dere har en kjempeviktig oppgave når Jesus kaller folk ut. Amen. Vi har det. Det er ikke predikantens oppgave, det er ikke lovsangernes oppgave. Det er alles kollektiv. Yes. Amen. Han kaller ikke bare mennesker ut, liksom fra dette her med at de ikke er frelst. Han kaller kristne ut. Ja. Du skal ut. Jeg snakker ikke om frelse nå. Jeg snakker om å sette foten ut i det som Jesus har gitt deg. Når han kaller, se, jeg har kalt deg. Venner, du er min. Jeg sa det til pastoren min, han prøvde ikke noe sånn, men jeg sa det til ham, jeg kjente det var bare noe i meg, for det var et eller annet med at jeg skulle være snill jente da. Snill jente, flink pikesyndrom, kyss katta et eller annet sted. Hvis jeg klarer å få det til, jeg skal klare å få det til, så kommer du til å bli litt utfordret. Jeg tvinger aldri noen til noe som helst. Det gjør ikke Jesus heller.
Men utfordringen har nå gått ut på dette her om å gå når han kaller. Han ber deg ikke om å ta på 7-milsstøvler og bare løpe en hel masse. Men det handler om faktisk en god del ting som jeg faktisk har vært veldig opptatt av. Det handler faktisk om at du trenger verktøy for å gå. Du trenger å lære deg å vandre i det livet som Jesus har gitt med gaver. Han har gitt nådegaver til sitt folk, ikke kun til predikantene. Amen. Og det er ingen fortjenestmedalje for lang og tro tjeneste. Du er ikke noe mer heldig om du taler i tunger eller ikke. Du er ikke noe mer heldig om du kommer med et budskap eller noe som helst, for det er nådegaver. Ja. Bare for å få lempa den av tvert. Et av hva som er at man tror, åh, min søster er så heldig, altså, for hun er så overgitt. Ja. Men nådegaver. Og jeg er veldig opptatt av det at vi alle skal få lov til å være nysgjerrig. Jeg skal ikke begynne liksom å si at ja, du skal være apostel og du skal være profet. Jeg skal ikke roke med det, altså, jeg skal ikke det. Men det er, jeg vet det er mange her som opererer i ting som må sparkes ut av den boksen. Unnskyld min fransk. Du har enkelte, de opererer i en type ting, og det er trygt, og det er safe, og det har jeg gjort, og det er det jeg holder på med. Men jeg ser, og jeg vet, og jeg kjenner, og jeg setter ikke øya i deg, for da skal ikke sette øya i deg. Men jeg vet at du har et våpenarsenal som er så kraftig og så mangfoldig, at hvorfor i himmelens navn bruker du bare luft i deg? Du har hele pakka. Og jeg vet det, og jeg har sett det, og jeg kommer til å pushe deg til du tar tak i disse tingene. Så lenge du har noe i ballangen eller rundt forbi på disse rundene her, i det øyeblikket har det, jeg kommer ikke til å gi meg før du utforsker de tingene der, for du skal ha det, det er ditt, det er gave, og det du trenger. Takk, Jesus. Dette her er bare liksom å vasse rundt i det man er kjent med og kan. Beklager. Avlyst. Jeg kommer til å dytte deg ut på vannet, men jeg kommer til å gå sammen med deg. Eller en av de andre her går sammen med deg. Vi hadde fantastisk her at det var jo jeg som fikk nådegave i bruk for første gang her på tidlig på torsdag kveld. Fordi at vi stod sammen. Vi går sammen og utforsker ting. Og hvis du, altså, sånn, hvis du kjenner at du ikke liksom... Uff, nei, dette her, nei, det er ukomfortabelt. Skal vi ha sånn der gruppearbeid igjen, og da er det... Og det er det verste jeg vet. Åh, det er traure fra skolen, altså, helt forferdelig. Nei, vi skal ikke ha gruppearbeid. Halleluja. Vi skal ikke ha gruppearbeid, og vi skal ikke ha veldig masse. Men jeg har lyst til bare å... Hvis jeg får det til. Så jeg bare viser det. Jeg bare viser deg noe. Hvis du er med på det, så tror jeg kanskje at Jesus vil vise deg noe helt spesielt. Det er ikke noe sånn at du skal ikke lese høyt, du skal ikke stoppe, du skal ikke lese meg sånn nå. Men da kan du bare forberede deg på det, ikke være redd, for jeg kommer, jeg er verst, jeg vet når du pusher folk. Å, søster ditt og datter, nå skal du be høyt, og sånn, jeg vet ikke, det er verst, jeg vet ikke. Altså, folk må jo få lov til